en reisende skal følge bagasjen sin. Da må jeg bo der tingene mine ligger. Og dermed så fikk Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu ta'ala an den største æren en ansvar kunne få ved at profeten sallallahu alaihi wa sallam kunne bli hans gjest. Det første profeten sallallahu alaihi wa sallam gjør i Medina er sammen. Hvor kamelen kom og satt seg først, spør om tomta der, hvem er det som eier det? For å vise at det er to faderløse barn som eier, og en annen person har ansvar for dette. Er deres foresatt. Så sier profeten sallallahu alaihi wa sallam, jeg ønsker å bygge moské her. Quba er utested for seg selv, eller by for seg selv. Medina er langt unna. Siden jeg skal bo her i Medina, så er det like viktig at det skal være moské her også. Og de barna, og han som har ansvar for dem, kommer og møter og sier, ja, Rasulallah, vi ønsker å gi tomta her for Allah og hans profet, altså gratis. Profeten sallallahu alaihi wa sallam nekter. Nei, jeg vil heller kjøpe. Og her sier ulama, for at profeten sallallahu alaihi wa sallam ønsker heller å kjøpe, er å lage for hver forbilde for etterkommere. Hver gang en skal bygge moskéen, så kan du finne hvilken som helst passende tomt, begynne å bygge moskéen, og etter det så kan du si, her er bygget moskéen. Trenger ikke spørre. Trenger ikke betale. Siden den første moskéen er eksempel for alle etterkommere, når den blir kjøpt, så må hver eneste moské som blir bygget etterkant, må få lov og må være lovlig bygget. Og den moskéen får så fin navn, full av kjærlighet, så fin som Masjidun Nabawi, profetens moské. Hvor profeten sallallahu alaihi wa sallam er selv med og bærer stein og bygger sammen med ansvar. Og den som hadde betalt for tomta, det er igjen Sayyidina Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu, som har brukt alt han eide for Allah og hans profet og islam. Når moskeen er bygd, så er profeten sallallahu alaihi wa sallam den første lederen som leder bønnen, eller imam, og den første muadzin er Sayyidina Bilal ibn Rabah radiyallahu ta'ala an. En slave fra Habasha, en slave fra Etiopia, som fikk den største æren i islamsk historie å være den første muadzin som gir æren. Moskeen er der, bønnen har begynt, men den moskeen er ikke bare en moské. Den skal også være islams første skole. Og det kan kanskje gi svar på spørsmålet fra norske muslimer, eller muslimer i samme situasjon, som ikke har egen skole. Hvordan begynner vi med utdanningen om islam? Hvordan lærer vi islam? Må vi ha egne lokaler? Ja, hvis du kan. Hva hvis du ikke kan? Det er profeten sallallahu alaihi wa sallam første eksempel og største eksempel for meg og dere. Da kan vi bruke faktisk moskéen. Hjørnet av moskéen ble beholdt for Ashabi Sufa. De som hadde gitt fra seg alt bare for å ha kunnskap om islam, som i senere tid ble islams største lærde blant sahaba. Vi kan gjerne kalle dem for mufassirin, som kan tafsir. Vi kan gjerne kalle dem for muhaddithin, som kan hadith. Vi kan gjerne kalle dem for fuqaha, som kan fiqh, blant sahaba. Og blant dem så er Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Første 15 eller 16 måneder så var Qibla rettet mot Baytul Maqdis. Alle måtte vende seg mot Baytul Maqdis. Når profeten sallallahu alaihi wasallam var i Mekka, så hadde han den muligheten
at han vendte seg mot Beitul Maqdis i Palestina, som muslimene har glemt i dag dessverre, ved at Kaaba var imellom, i midten. Han sto mellom Kaaba og vendte mot Beitul Maqdis. Mens etter 16 eller 17 måneder, så kom ordret fra Allah subhanahu wa ta'ala om at muslimene skal vende retningen sin når de ber mot Beitullah al-Haram i Mekka, altså Al-Kaaba. Og det var det ønsket profeten sallallahu alaihi wa sallam hadde, at han pleide å se opp mot himmelen som at han ønsker Allah, når blir Kaaba kibla for muslimer. Og det skjedde i Medina, hvor profeten sallallahu alaihi wa sallam hadde dratt ut på invitasjon fra en ansar kvinne i Qabila Bani Salama, altså hvor det er Masjid Qiblatayn i dag. De ba dhuhr-tiden, det stedet hvor moskeen er i dag. De hadde bedt to rakaa. To første rakaa hadde de bedt. Vendt mot Beitul Maqdis. Så kom en åpenbaringen. فَوَلِّي وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ Så vender imamen, altså selve profeten sallallahu alaihi wa sallam, og sahaba, i bønnen mot Mekka eller Kaaba. Beitul Maqdis var mot nord, mens Kaaba eller Mekka var mot sør. Så de vendte i bønnen to rak'a mot Beitul Maqdis og to rak'a mot Beitullah al-Haram i Mekka. Og det stedet fikk navn Masjidul Qiblatayn, moskeen, hvor det er blitt bedt bønn to retninger samtidig. Etter at muslimene har vært ett år i Medina, så viste det seg at Quraysh prøver å angripe muslimene i Medina. De vil ikke la dem være i fred. Og Abu Sufyan leder en karavane fra Syria eller Sham til Mekka. Så prøvde profeten sallallahu alaihi wa sallam å stoppe ham. Han hadde med seg en del sahaba som gikk ut fra Medina retningen mot Badr for å stoppe karavanen. Og profeten sallallahu alaihi wa sallams vane var i slike tilfeller at han gikk ut fra Medina. Og så overnattet han rett utenfor byen. Neste dag så sorterer han sahaba, og de som ikke er myndige eller store nok, de blir sendt tilbake til byen, mens resten går videre. Så når de kommer frem til Badr, så viser det seg at Abu Sufyan har passert karavanen sin, og Abu Sufyan hadde fått vite at profeten sallallahu alaihi wasallam prøvde å stoppe karavanen hans. Så hadde han sendt melding til Quraysh i Mekka at Muhammad sallallahu alaihi wasallam ville angripe dem. Hvor Abu Jahl ledet, samlet alle Quraysh, fikk dem til å si at nå må vi ut og stoppe Muhammad sallallahu alaihi wasallam der han er. Han tok med seg 1000 folk, eller mennesker. Mot 313 som profeten sallallahu alaihi wa sallam hadde med seg. De hadde ikke forberedt seg for krig. Det tradisjonelle sverdet var med dem når de gikk fra Medina. Og nå fikk de vite at Abu Jahl og gjengen hans og 1000 menn full pyntet av våpen er på vei mot Badr. Da samlet profeten sallallahu alaihi wa sallam sahaba, og spesielt rettet mot Ansar. Det er første anledning. Så sa profeten sallallahu alaihi wa sallam, fortell meg hva vi skal gjøre nå. Så sto opp Quraysh, eller muhajirin, og sa ja, Rasulullah, vi er med deg. Så gjentar profeten sallallahu alaihi wa sallam spørsmålet.